Hei babes, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. Jeg håper dere har det kjempefint. I dag så tenkte jeg faktisk bare at vi skulle ha en liten sånn get ready with me video. At jeg skal sitte og sminke meg, prate litt, bla bla bla. Og så ser vi rett og slett hva som skjer. Men før jeg begynner å sminke meg, så må jo du selvfølgelig ikke glemme å abonnere på kanalen min. Det kan dere under her. Helt gratis å abonnere. Husk også å bli en del av VIP-skåden min. Da får du varsler hver gang jeg legger ut video. Og det eneste du trenger å gjøre, det er å trykke på bjella ved siden av abonner-knappen. Dagens video så har jeg et samarbeid igjen med Chiquelle, og jeg har jo selvfølgelig en eksklusiv rabattkode på hele nettsiden, som er da Isabel20, som gir alle dere hele 20% rabatt på hele nettsiden. Jeg har jo hatt samarbeid med Chiquelle dødslenge nå, og det er jo fordi at jeg seriøst elsker klærne de har. Og de har altså så bra kvalitet, og det beste av alt er jo at de shipper og sender tollfritt til Norge. Og hvis du ser noe du liker i min haul, som jeg da skal ha for dere nå veldig snart, så linker jeg selvfølgelig alle produktene jeg bruker i denne videoen her i infoboksen. Chiquelle har jo også så sykt mye forskjellig fint, og de får liksom inn noe nytt hele tiden. Det gjør at du kan få klær da billigere enn det det egentlig koster. Så hvis du ønsker deg noen nye klær nå til våren og til sommeren, de har allerede, by the way, begynt å få inn masse fine sommerklær, så anbefaler jeg deg virkelig til å sjekke ut hele nettsiden og bruke rabattkoden min da for å få ting billigere enn det egentlig koster. Vi kan jo da starte med den genseren. Denne genseren her. Åh! Elsker den. Den er liksom så digg å bare slenge over seg. Hvis man ikke aner hva man skal ha på seg en dag, for eksempel, så er den her veldig lett å style til på en måte alt, føler jeg. Buksene jeg har på meg nå, de er jo da også fra Chiquelle. Som dere vet, så bestiller jeg jo bukser fra Chiquelle, eller jeans. Og dressbukser. Alle mine dressbukser og jeans er typ fra Chiquelle. Så her er det en liten sånn splitt ved beinet. Chiquelle er helt klart det favorittstedet mitt, hvor jeg bestiller alle mine jeans fra. Denne crewnecken her, den her er også sykt deilig. Elsker liksom fasongen på den. Og det står jo da self-made på brystet her. Jeg bestiller alltid crewnecks derifra også. Så har vi jo denne strikka genseren her. Den her har jeg faktisk også i fargen rød. Chiquelle har denne her i mange forskjellige farger, som de har med nesten alle klærne deres, har de i forskjellige farger. Det er sånne fine detaljer på den. Det er fortsatt litt for kaldt til å gå helt uten jakke, og varmt hvis man skal ha på boblejakka. Så da tenkte jeg, ok, strikka genser. Babes, altså, you are going to die. Jeg har fått helt dilla på sånne gensere som det her, som er liksom litt sånn basic foran. Men når man snur seg, amazing. Altså, hvor sykt kul var ikke den her, og jeg gleder meg så mye til sommeren når jeg kan bruke denne genseren her. Se hvor sykt fin, og den har litt sånne skulderplater som gjør at den blir litt sånn skikkelig classic. Og so nice. Den her kommer til å bli så fin på sommeren, fordi som dere ser så har den et sånt heklestoff. Den er på en måte hekla. Skal jeg bruke mye i sommer? Jeg dør. Jeg dør. Dere kommer også til å dø veldig snart. Dere kommer til å skjønne hvorfor når jeg gjør sånn her. Oh my god! Hvor sykt sexy var ikke den genseren her? Stoffet på den genseren her var også sykt deilig. Som dere ser så er det veldig sånn deilig stoff. Veldig stretchy. Classic in the front, but party in the back. Altså, jeg har jo faktisk allerede, dere som følger med på alle videoene mine og har sett alle disse hålene mine, så vet dere jo at jeg har akkurat denne genseren her i både grønn og beige fra før av. Og jeg synes den var så deilig og så fin at jeg måtte ha den i flere farger. Fordi som sagt så har jo Chiquelle nesten alle plaggene deres i forskjellige farger. Sist, men ikke minst, så har vi den sykt sexy genseren her. Jeg vil tørre å kalle den sexy fordi at
den er liksom skikkelig sånn der basic og laid back, men så gjør liksom det greiene her foran, gjør at den blir skikkelig sexy. Og den er så deilig å ha på seg. Dere ser jo at det er sånn skikkelig mykt og deilig stoff. Og bak er den altså sånn her. Så hvis du så noe du likte som jeg har bestilt meg denne gangen fra chicel.no, så er alt linket i infoboksen, og du kan også gå enkelt inn på nettsiden chicel.no for å shoppe litt. Og hvis du da bruker rabattkoden min Isabel20, så får du altså 20% rabatt, og du får da altså ting billigere enn det det egentlig koster. Så det anbefaler jeg deg virkelig til å gjøre nå, og koden min er da altså bare gyldig i 5 dager nå. Nå er det seriøst så lenge siden jeg har hatt en sminkevideo, føler jeg. Jeg føler liksom ikke at det er det dere vil se heller. Men så spurte jeg dere for litt siden på både Instagram og Snapchat om hva dere vil se. Faen, nå håper jeg ikke at jeg ødelegger den fine fletta mi bak her nå. Da var det overraskende mange som hadde lyst på, jeg trenger jo egentlig ikke å ha den hårbåndet på nå når jeg har flette, som hadde lyst til å se sminkevideo igjen. Så, her er vi. Før jeg begynner å sminke meg, så bruker jeg alltid en fuktighetskrem. Siden sist sminkevideo, dere, så har det, eller det har egentlig ikke det, men jeg føler at jeg har begynt å sminke meg litt sånn annerledes. Kanskje litt mer sånn naturlig sminke. Jeg er jo veldig inn nå, føler jeg, eller det har det vel vært ganske lenge. Jeg synes egentlig det er så kjedelig å sitte og sminke seg. Jeg skulle ønske at man bare, altså man trenger jo ikke å sminke seg. At jeg ikke gadd å sminke meg hele tiden, men jeg føler meg jo mye freshere og bedre med litt sminke på. Beauty Blender, den her er fra Real Techniques. Jeg føler fortsatt at det er ganske mange som faktisk ikke vet at Beauty Blenderet skal man på en måte gjøre våte. Foundation fra NARS. Det er jo ville, står det i hvert fall. Og nå i det siste så har jeg også begynt å ta en sånn her liquid highlighter drops på en måte. Og blande det med foundationen min. Ekstra glowy. Så er det rett og slett bare å klasje det i trynet. Altså, jeg ser jo helt like bleik ut på kamera med den foundationen her nå. Men altså, jeg lover, det ser ikke sånn ut i virkeligheten. Concealer, jeg bruker jo den jeg alltid har brukt. Det er den aller lyseste Naked concealeren. Veldig glad i veldig lyst under øynene, og det er jo fordi at jeg sliter veldig med poser under øynene, uansett liksom hvor lenge jeg sover, uansett hvor uthvilt jeg er, så har jeg liksom mørke ringer under øynene, og det er så sykt irriterende. Jeg gikk liksom til lege og alt mulig for å sjekke om det var liksom noe gærent, fordi at mamma og sånt også syntes det var helt ekstremt. Det eneste de fant var liksom at jeg har jernmangel. Og det har jeg jo helt sikkert fortsatt. Det er jo egentlig ingenting man kan få gjort med det da, tror jeg. Eller er det det? Kommenter gjerne under hvis det er en løsning på det, utenom operasjoner og botox og sånt. Det gidder jeg ikke. Akkurat nå så bruker jeg det her fra Anastasia Beverly Hills i fargen Vanilla. Det her Laura Mercier, jeg klarer aldri å si det. Men det translucent pudret her, det har jo jeg brukt i årevis, og det her har liksom lenge vært min favoritt, mitt favoritt setting pudder. Men nå synes jeg faktisk at det her er litt bedre. Det er jo litt sånn, og det klasjer jeg bare på, egentlig, i hele ansiktet. Nå ser jeg jo helt flat ut i trynet, og det skal vi ordne. Bronzer! Da bruker jeg MAC sitt bronzer. Den ene kosten til Amalie. Sånn, da ser jeg ikke ut som et spøkelse lenger, dere. Oh my god, altså, ok, jeg må vise dere, altså, kjæresten min er seriøst verdens søteste menneske. Fordi her om dagen så kom jeg hjem igjen, satt meg ned, skulle begynne å sminke meg, lalala, et eller annet sånt. Og så ser jeg at hun har vært her inne, og så har hun skrevet på speilet mitt, sånn øverst der. Se! Der står det, du er fin! Det er så lite som skal til for å liksom få dagen til en du er glad i til å bli bedre, liksom. Anyways, tid for blush. Da bruker jeg Anastasia sitt blush palett. Jeg synes det er så bra. Og jeg er jo glad i egentlig litt sånn gullaktig, men jeg vil ikke at det skal bli for mørkt heller, for da ser man det veldig godt. Kanskje ikke. Jeg tror det var litt lys, altså.
Ja, da får vi ta den mørke litt sånn over. Prøv å blende det litt. Urban Decay All Nighter. Det er den beste settingsprayen. Og så etter det igjen, så tar jeg på en sånn her glow spray, som er litt sånn glitter oppi. Ja, og så må det tørke. Jeg har alltid brukt alt for mye settingspray, og jeg husker jo at det var det Tim Christian som hadde reagert på en sminkevideo av meg eller noe sånt, på YouTube, hvor han sier, eller har han sagt det til meg face to face? Jeg vet ikke, jeg har i hvert fall hørt at det han har sagt at hvis man tar alt for mye settingspray, så kan man bli sånn cakey eller et eller annet sånt i trynet. Men jeg klarer ikke å bruke to spruter settingspray. Jeg føler at det går ikke. Tid for bryn. Da kjøpte jeg meg den her, sånn at det kanskje er litt sånn lettere å gå litt fortere med bryna, fordi det er dritkjedelig å tegne bryn. Wow! Der! Oppå, sånn at bryna ikke flyr fra oss. Det vil vi ikke. Jeg har begynt nå i det siste å være enda mer komfortabel, liksom. Eller jeg er komfortabel sånn som nå hele tiden. Men jeg har alltid liksom på fake vipper som jeg limer på selv. Mens nå i det siste så har jeg gått liksom mye mer med bare mascara og øyenskygge. Og det er dritfint. Så jeg bruker det palettet her akkurat nå fra Naked. Dette fikk jeg faktisk i julegave av kjæresten min. Det var en av julegavene. Så da bruker jeg først den der beige der, og så bruker jeg den der. Så tar jeg den mindre kosten her, og bruker den mørke fargen. Og den legger jeg da typ litt som en eyeliner. Så drar jeg den litt sånn ut sånn, og så legger jeg den litt sånn ved vippekanten. Og så blender jeg det litt sånn sammen med den større børsten igjen. Mascara trynet. Perfekt! Imens jeg gjør det, så kan vi jo svare på et spørsmål her. Ok, det spørsmålet jeg får aller mest nå, om kjæresten min har flyttet inn. Altså, her om dagen så ringte jo faktisk Dagbladet meg for å spørre om akkurat det samme. Hun typ bor her på en måte, liksom. Lol. Ja. Har altså ikke adressen sin her. Enda. Så da vet dere det. Altså, når jeg bruker vippetang og så mascara, så føler jeg at vippene på en måte, at vippetangen ikke funker, og at vippene på en måte synker ned igjen. Altså, gjør det det, eller er det bare noe jeg ser selv? Lipgloss fra Clarins. Faktisk, oppå her. Da var sminka på. Så jeg håper dere også likte denne lille Get Ready With Me sminkevideoen. Hvis dere gjorde det, så gi meg en tommel opp, så skal jeg prøve å få til flere sånne chill at jeg bare sitter og sminker meg. Jeg kan jo typ filme det hver dag, men det er jo ikke noe gøy å se på det. Men gi meg i hvert fall en tommel opp. Kommenter også gjerne i kommentarfeltet hvis du har noen videoideer, hvis det er noe du vil se på kanalen min, så skal jeg få gjort det. Og så husk å abonner, bli en del av VIP, og så snakkes vi veldig, veldig snart igjen i min neste video her på kanalen. Ha det! Love you!